Hallo. Hei, jeg heter Knut Aril Hareide, jeg er leier i Kristelig Folkeparti. Dette da har du ringt feil. En automatisk telefonoppringing fra Sinnerveit. Hvis du vil delta, kan du vinne en tur for to til Jerusalem. Ønsker du å delta på undersøkinger? Svar ja eller nei? Nei. Ditt svar er registrert til nei. Har du tidligere stemt på Kristelig Folkeparti? Svar ja eller nei nå? Nei. Takk. Har du fått et bedre inntrykk av Kristelig Folkeparti etter at jeg, Knut Aril Hareide, overtok nei. Som leier? Svar nei. Ja eller nei nå? Nei. Takk. Kan du være interessert i å støtte Kristelig Folkeparti med 200 kroner i måneden? Hvis ja, svar ja. Hvis nei, svar nei. Nei. Takk for ditt svar. De støtte er nå registrert og vil bli belastet din telefonregning hver måned. Ønsker du å endre på dette, tast 1. Du vil da bli satt videre til meg personlig. Ja, hallo, det er Knut Aril Hareide som snakker. Hallo, ja. Du, hva er det for noe tull? Ja, du er, har blitt... Jeg svarer nei på alle spørsmål. Takk for ditt, greier. Hva faen er det for noe tull? Jeg beklager, men du forstår, er det en sånn automatisk telefon... Automatisk telefonsvarer, for faen. Du må jo ikke klare til ja eller nei, vel? Ja, men da må vi... Ja, men jeg svarte nei på faen og alt sammen, så må du faen ikke komme her. Nei, men altså, da er det slik at vi må ta og... Kanskje belaste en damn shit fra den konten her, for gjør du det, så blir det saksøkelse. Bare kom opp med telefonnummer her. Da skal vi ta og rette på dette her. Jeg setter deg nå over igjen. Nei, du trenger ikke sette meg over til noe ting, for jeg er på jobb og har faen ikke tid til dette her. Bare for annullert hele driten. Ja, ja, ok. Bekrefter du at du støtter Kristelig Folkeparti med kroner 200 hver måned? Hvis ja, svar ja. Hvis nei, svar nei. Nei. Din støtte er bekreftet. Tusen takk. Ja, det er Knut Aril Hareide. Nå skjedde jeg forbannet rett igjen. Jeg sa nei, og jeg fikk tusen takk for støtten. Jeg forstår ingenting. Jeg skal hente han andre. Vent litt grann her. Ja, hei, fungerte det ikke denne gangen heller? Nei. Nei, da må vi bare sette over igjen, da vil det fungere. Vent litt grann, litt øyeblikk. Bekrefter du at du støtter Kristelig Folkeparti med kroner 200 hver måned? Hvis ja, svar ja. Hvis nei, svar nei. N-E-I. Din støtte er bekreftet. Tusen takk. Ja, det er en forsynner, vet du igjen, ja. Gikk det bra nå? Nei. Det fungerte ikke? Nei. Nei, og det er ingen sjans for at du bare vil fortsette å støtte Kristelig Folkeparti? Nei. Nei. Du, da setter vi det over til noen eksperter skal ordne det. Det er dem i Radio 1s frokostshow. Fy faen. Drøtt til helvete. Så du vil ikke støtte KrF du, nei? Ikke faen. Nei, nei, da får de klare seg uten en støtte, men vi er glad for at du hører på Radio 1s frokostshow i hvert fall. Fy faen. Temmelig pissed off nå, altså. Ok, du får ha en fin dag. Gjettom deg. Nei.